Hei og velkommen til en ny episode av Kort og godt forklart. I dag skal vi skrive et brev eller en e-post til kommunen som handler om å ha heis på biblioteket, og slik høres da oppgaveformuleringen vår. Skriv en e-post til kommunen og spør om de kan montere en heis på biblioteket. Jeg har tenkt å gi dere noen rammer slik at det blir lettere å skrive en lignende e-post. Du kan alltid begynne med å si «Jeg henvender meg til kommunen fordi», eller «På biblioteket er det behov for heis, og derfor henvender jeg meg til dere». Og så kan du si «På biblioteket er det behov for heis, og det er derfor jeg skriver denne e-posten». Så du, disse her, det blir jo egentlig gå rett på sak. Jeg har ikke klart å skape noen setningsstartere for hoveddelen, for dette her er litt annerledes enn å argumentere, men jeg har skrevet en modelltekst som skal hjelpe deg. Men når du skal avslutte, så kan du alltid si at jeg ser frem til deres tilbakemelding, eller jeg ser frem til å høre fra dere, eller jeg ser frem til deres respons, og så videre, og det kan du også bruke når du skriver en jobbsøknad. Viktige ord. Funksjonshemmet, det er da entall. Funksjonshemmede er flertall. Rullestolbrukere, som igjen da er flertall, mens entall vil være rullestolbruker. Og så et offentlig sted, et møtepunkt. Behov for, legg merke til at det er for vi må bruke som preposisjon. Jeg har behov for en ny bok, for eksempel. Så har vi kommunens innbyggere, altså bruk genitiv, kommunens innbyggere. Tilrettelegge for at er også et viktig begrep å lære seg på et høyt nivå språkmessig. Hvis du vil at noe forhold, en situasjon skal bli forandret sånn at det passer deg, så er det å tilrettelegge for, ikke sant? Hvis barnet ditt sliter på skolen, så må du gjøre noe hjemme for at han eller hun skal bli flinkere. Så da kan vi si du må tilrettelegge for at barna jobber mer hjemme. Så skape en situasjon for at noe skal skje. Min plan er å skrive om funksjonshemmede, eldre, småbarn og mennesker som har vonde knær. Skrive om dem og si at det er vanskelig for dem å bruke biblioteket uten at det er en heis der. Her er modellteksten min. Da har jeg begynt med en overskrift til kommunen. Her skal det stå en N, så den er ikke med. Det beklager jeg. Jeg henvender meg til kommunen fordi det er behov for heis på biblioteket. Daglig ser jeg at mange sliter med å gå opp og ned de mange trappene som finnes der. Dette gjelder spesielt funksjonshemmede, eldre og småbarn. I tillegg er det mange voksne som sliter med knærne og bør unngå trapper mest mulig. Biblioteket er et offentlig sted og et viktig møtepunkt for kommunens innbyggere. Nettopp derfor bør kommunen tilrettelegge for at alle kan bruke dette tilbudet. Av hensyn til rullestolbrukere og andre grupper som trenger heis, håper jeg kommunen gjør noe med denne situasjonen snarest. Jeg ser frem til deres respons. Med vennlig hilsen, og så skriver man navnet sitt. Så da ser dere, jeg går rett på sak, og jeg forklarer situasjonen. Jeg har brukt verbet å henvende seg, den er refleksivt. Da må du si jeg henvender meg, og da er det gjerne til noen, eller til et sted. Så kan man komme med en sånn fordi-leddsetning, fordi det er behov. Og så legg merke til behov for, som jeg nevnte tidligere. Neste setning har jeg heller valgt å begynne med tid og si daglig ser jeg, og det skaper bedre flyt og variasjon i teksten din i stedet for at det skal være jeg, at man unngår det. Jeg har brukt funksjonshemmede, eldre og småbarn. Jeg har også skrevet sliter med, så de som sliter med knærne, det vil si de som har problemer med knærne, og derfor må unngå, altså å unngå er å ikke være i den situasjonen, så de kan ikke bruke trappene. Biblioteket er jo et offentlig sted, et viktig møtepunkt, det har vi skrevet. Og så tilrettelegge, ikke sant? Siden dette her er et sted hvor alle bør være eller kan være, så må kommunen
sørge for at, passe på at alle kan bruke biblioteket. Det er det det betyr. Tilrettelegge, skape en situasjon hvor alle kan bruke. Så har jeg variert språket, hvis du ser, fra funksjonshemmede til rullestolbrukere, for det blir mer eller mindre det samme. Funksjonshemmede kan være mye mer enn det å bruke rullestol, men uansett så har jeg variert litt. Og så har jeg brukt for eksempel snarest, som betyr så fort som mulig. Og så har jeg avsluttet med dette. Jeg ser frem til deres respons. Jeg håper dette her hjelper deg litt i å skrive en lignende e-post. Dette her var et ønske noen har skrevet på kort og godt forklart, at de ønsker en lignende tekst. Så jeg håper at det hjelper personen som har ønsket det, og andre som trenger det. Hvis dere også vil at jeg skal skrive andre type tekster, så skriv da i kort og godt forklart-kanalen min, så skal jeg ta tak i det så fort jeg kan.